Jag känner bort. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Och röjer upp. Ja, jag följer mig lite fansen. Hallå, kära vänner. Lover jag ska inte göra det där. Nu är det dags för en till Junkyard-video. Jag har haft dessa Junkyard-kläderna här liggandes i en uke snart. Och jag har haft en fullproppad schedule med videor som ska upp på kanalen. Så jag måste vänta. Det har varit vondt. Jag har brukt den ena jackan, det har jag gjort, för den klarte jag inte leva utan. Dere vill selvfølgelig som alltid få en rabattkode som dere vill få i slutet av videon, så stay tuned. Okej, okay, ska vi snurra film? Jag är så gira. Är det väldigt rart humör idag? Första ting ut är en ting som jag tänkt att beställa var eneste gång jag har handlat på Junkyard. Men så har jag handlat andra ting istället för det här är egentligen något jag trenger. Men när jag kommer i såna tillfällen så trenger jag det ikke vel. Okej, kan du sluta bobble och visa vad det är? Det är en säck. Åh, det føles ut som jag ska på skolan igen. Jag husker på barneskolan så var det så kul att ha sån säcken här nede, så gick du sån. Mamma bara, får du inte ryggen? Jag bara, jävlar, är kul. Herregud, barn er så merkelig. Jeg skal ikke ha den her da, for det er sånn. Litt stil har man jo da. Men den er så nice, og de her finnes jo masse forskjellige farger. Men jeg er jo grå. Jeg har blitt så grå, men I love this. Og dere vet at jeg elsker jo Adidas. Jeg lever jo for Adidas. Så da er det liksom en oppi her. Jævlig dårlig vist, men så er det en svær lomme foran her da. Så den er jeg happy med, og så har den justerbare, of course. Sånn at du kan være cool kid og ha den på revva om du ønsker det. Ombefaler du ikke den da, for du kommer til å få ryggproblemer innen du er 20 år. Husker dere når jeg var på Strømstad Spa, så når vi satt og ventet på at alle skulle komme før vi tok bussen, så kommer Lena Redmo inn, flunkende flott, i en Adidas-buksa. Jeg bare, hvorfor har jeg oversett den buksa der? Men det er en ish joggebukse, ish tights, ish. Den er så jævlig kul, og den satt så kult på henne. Håper den sitter like kult som meg. Håper den sitter like kult som meg. Wow, litt narsisistisk. Men jeg håper den sitter like kult på meg, som den gjør på henne. Jeg elsker stoffet, oh my god. Den er myk. Jeg har lyst til å ha den på med en gang, men det skal jeg ikke gjøre. Oh, supergira. Jeg har så sykt mye sånne her joggebukser og sånn, men det er det jeg lever for. Jeg skjønner jo at jeg er single da. Jeg går jo rundt i daffeklær 24 timer i denne. Wow. Oh, ja. Jeg har bestilt denne hettegenser, vet du. En champion hettegenser. Helt vanlig hettegenser, men det er champion. Hør. Det er sånn utstikkende. Det er kult. Liker ting som stikker ut. Jeg hadde jo hatt noe for champion, men jeg synes at champion, altså det er jo, åh, det er den der barneskoleklesmerkepresse, alle hadde champion, ikke sant? Jeg forklarte det i den andre videoen nå, at jeg kjøpte buksa. Nå er det genseren! Oh my god, er det noe jeg vet jeg kommer til å like i vinter, så er det den her. Åh, fy faen, så myk. Åh, hvem vil ikke ha en sånn genser? Åh, så ser du hette nå. Det er sånn du kan gjemme deg så faen i den her fargen nå. Åh, den er ikke grå, eller wow, du har gjort fremsteg. Så søt og cozy. Den her vet jeg at jeg kommer til å flytte inn i. Ok, jeg prøvde å være litt vågal. Den er gul. Den er gul. En tynn hoodie fra Urban Classics. Jeg har lyst til å bli litt vågal da. Prøve meg, ja. For å være helt ærlig så kan ikke jeg huske at jeg har bestilt den her, men jeg vet at jeg har gjort det, fordi jeg har tenkt på gul genser lenge. Og Ole og Markus kjøpte en gul hettegenser for en måned siden eller noe, så jeg tørte ikke kjøpe akkurat den samme, fordi ja, jeg vet ikke, jeg henger litt tilbake videregående når det kommer til sånn like klær og sånn. Sykt digg stoff. Enkel å ha på. Lang, den er kul. Jeg elsker når genser er litt sånn bøyd nederst, for det blir sånn kult. Skjønner du, mener ikke bare sånn, hallo! Jeg vet ikke hvorfor, det var en veldig merkelig måte å forklare det på, men dere forstår hva jeg mener, ikke sant? Kul! Den har sånn kul hette, sånn, ah, fett! Jeg har fått så jævlig hekta på det stoffet her. Men den hadde hoodie, for faen, den er jo dritfett! Så synes jeg det var så sykt kult med de her, det kan være litt sexy, så jeg kan bruke den på fest, jeg kan også bruke den til hverdagslig, liksom. Men den er så kul, og så er det så kult at det er sånn her, neder, sånn strikk, for da kan du liksom plassere den litt sånn hvor du ønsker. Men hallo! Jeg gleder meg til å ha det på. Så gøy. Ja, dere, nå er det jo vinteren, vet du. Og da, jeg elsker jo luer. Og jeg elsker i hvert fall Cheap Monday sine luer. De er så fete, og de har den der, de blir litt lengre. Og det er det jeg liker. Jeg liker ikke luer som er liksom, ja, dere skjønner jeg mener, sånn liksom. Jeg liker at den står litt opp. Og det gjør jo Cheap Monday-luene. Jeg liker at den står litt opp. Jævlig farta vi har i dag, ja. Men hallo, den er så fint.
Det går bra. Jeg kan helt ærlig ikke huske at jeg har hva som kan være inni her. Men sånn er jeg alltid når jeg bestiller ting på nettet. Så er det sånn, å ja, stemmer. Se da. Her er resten av luene. Jeg bare, her bestilte jeg bare én lue. Men jeg bestilte jo to lue. Tre. Å ja, jeg bestilte caps. Hæ? Ja, nå skjønner jeg ingenting. Vi åpner neste lue. Denne lua er så sykt fin. Den er grå den nå, ja. Men altså, det materialet her, dere. Den kommer til å bli så kul i vinter. Hallo, hvor fet er ikke den her? Wow! Jeg føler meg nesten litt sånn. Hvorfor prater du med meg? Ser du ikke at det er for kul for deg? Yay! Her er den. Og jeg har sett det er så sykt mange som går med sånne her gensere. Fordi det er så fett å ha en sånn. Om du har en svart BH, eller en svart singlet, eller et eller annet. Du kan liksom gjøre så sykt mye kult med sånne her, da. Og så er det noe her som jeg ikke kan huske at jeg har bestilt. En... Jo! Det er akkurat samme sånn. Det er litt sånn flanell. Nei, det er ikke flanell. You get the drill. Dere ser på kamera hva slags type stoff det her er. Wow! Eller ble jeg litt flat i hodet av den her? Det er sånn, se for dere at jeg faller ned fra himmelen, altså. I gulvet, og så våkner jeg opp og så er jeg helt flat. Kanskje man kan bakfra? Definitivt ikke bakfra. Jeg bøyer litt til sånn. Ellers kan jeg ha den sånn Justin Bieber. Legger den så vidt oppå. Der, vet du. Ok. Og så til videoens siste plagg. Det er den mest... Jeg lover dere, det er den mest mykeste tingen jeg har kjent i hele mitt liv. Og jeg elsker at den er rosa på innsiden. Jeg elsker at pelsen her er så stor. Det er selvfølgelig fake fur. Jeg elsker at den er så stor, fordi jeg blir borti den. Åh, og den fargen er så fin. Altså, jeg elsker den jakka her av hele mitt hjerte. Den er Seth fra Urban Classics. Det er en slager, rett og slett. Men jeg elsker den her, og den er... Oh my god! Og jeg bare tok den på meg for første gang, for jeg klarte ikke å vente. Jeg trengte en vinterjakke, og jeg kunne ikke gå med den der grå jakka hele tiden. For jeg er sånn der avhengig av å ha forskjellige klær på meg hele tiden. Og jeg får ikke nok. Yes, dere! Det var dagens Junkyard-video. Så nå kommer vi til rabattkoden. Så jeg må bare lese opp hva han skrev her. Rabattkoden er Nelly15 med store bokstaver. Og den gir 15% rabatt når du handler for over 500 kroner. Det gjelder ikke salg eller deals eller kampanjer. Og så er den gyldig til og med 15. desember, så dere kan bruke og kjøpe der. Kanskje noe det kan bli julegave. I don't know. Så er det også mye snakk om den jakka her, og det kan jeg godt forstå, for jeg bruker det jo på hver eneste bilde som jeg legger ut på Instagram. Men det her er min absolutt favorittjakke fra Junkyard. Dette er det beste kjøpet jeg har gjort i hele mitt liv. Og det er mange som spør, ja, den er fett varm. Jeg kommer også til å linke denne jakka her i beskrivelsen. Alle de andre produktene også er selvfølgelig linka. Rett før jeg avslutter så vil jeg bare si at det kommer til å komme videoer proppa hele denne uka her. Og på fredag starter vi med vloggmestere. Jeg har bestemt meg for å gjøre vloggmes. Men jeg er litt usikker på hvor mange videoer til som kommer til å komme etter denne. Tirsdag, onsdag, torsdag, ja, og så begynner vi på vloggmes på fredag. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen. Ja, i morgen blir vi ledet. Love you guys. Hei da!